seg på løp. Legger den død. Kommer på skuddhold da. Ja, forsøker. Kosa. Så køler han den inn. Der Lauritzen. Hedder rett i en Grorud-spiller. Så forsøker Billy Allenjai, men han treffer ikke ordentlig. Ikke frispark, sier Medley. Her det Lauritzen igjen. Stikker den til Kosa. Der da! Der det 1-0 til hjemmelaget. Profesjonell kontrakt. Ja, skal vi se hva skjer nå. Sem Berge. Ja, der du sterk. Her viser du at du en elitespiller. Så kommer Njai, får med seg den med skuldra. Gjør han ikke det da, så setter han den ut. Her ligger Lauritzen den ned til Kosa. Så blir det to Grorud-spillere rundt Kosa, og da kan Grorud komme på en kontring. Her kommer nemlig toppskåreren, men den går dessverre i nettveggen. Eller kan ikke registrert noen bytter hos gjestene. Jeg prøver å hoppe over den hagen. Jeg gir den til Odd. Her det Lauritzen som skyter. Ja, en god redning. Ganske straks klare. Her det Njai og Larsen som stiller seg foran. Lauritzen vil nok forsøke et skudd her. Her kommer det. Prøver. Ah ja, ikke. Daler ballen ned inne i 16-meteren, men Ahmed får den unna. Da det mulighet for en kontring for Grorud. Her da. Her det vel toppskårer. Ja da, og der det utligning til 1-0. Det vi har sett av Oliver Edvard. Ja, nå blir det mye gult foran her. Ja, en stor sjanse det for Kevin Mankovic, men Eirik Asante og til innkast. Ja, fin spill av Grorud. Se her da, en kjemperedning var det av Egil Selvik på. Nei, ikke noe frispark til Sjøstrøm. Og her kommer Grorud, skudd. Ja, god redning av Selvik igjen. Ja, gutter. Da vi klare, og da det frispark for Grorud. Det kan bli en siste sjanse. Nei, det siste sjanse blir det helt sikkert ikke, men det kan bli en stor sjanse. Kommer den inn, og den går faktisk.